når vi nå har mult en del, så må vi passe på når det sånn passe tørt. Kjenner vi med fingeren sånn at det begynner å bli passe tørt. Så har vi egnet spekkeverktøy, en spekkepinne, eller her bruker jeg resten av en håndtak. Og går over alle fogene sånn, komprimerer fogene. Klemmer inn sånn at akkurat kanten på steinen blir synlig sånn. Både stussen og liggefoga. Går over alle. Og til slutt så bruker jeg en tørr kost. Koster over. Da har vi til slutt en pen, fin pinnespekka vegg. Da kan du prøve. Vær så god.